Velkommen til Fuglatåtten. I morgon får vi att omrøve en av orkere bofuglene vi så ser av vøkron liten, nemlig skarven. Skarver en vanlig bofugler i førjen og mest verer at 8500 pør øye her i landet. Han øyer vid strender større part av Europa og i større mån støvfugler. Skarver kæver etter allskjens fisken til dem snebba silt og torske, og ofta han leiser vatten ta han kæver. Og så var skarver vødder, eller skåten fra 1. oktober. Skarver en nekter fugler ved smølonholse. Gammal fugler og i sommarbona helt svarstor vi vekost grønskikkjante bona. Og så har han kjent golan munklova, som rakt grøn eio og svart nev og bøyn. Og så har han toppa høttenen. Toppen hever han til å bæst et styttre tøyerskøy fra sønt av vetre og til tølja av vare. Gammal fugler av vetre var ongan topp, og nevi golare, og han skytter minne. Ungfugler kamere brunnligere. Skarver øyre i hålen og jorden og mittlen grøda hølmen, og en ursp til vanliga trojek. Begge foreldrene skiftast av bøla i 30-31 dier, og ungan fløgter etter løy holdt trusdøven. Flest skarver røyrast i samme økjærde sjølver klakter, og så stått rettlige lokaler. Sommer vetrar kunne 100 skarver saunast av fyren og sunden, og tar voja øysene i fela. Ta skarver fær topp og høtte sankta vetre til at tulja vare, hvor han nevner toppskarver. Vid først så kan man søtja nekka som lujtstøy noen ivervaksne skarver, og ta talan hibling. Hiblingeren ta metter av vera avøytre i førjon og i 1980 men han sast jaunan og til helst bofuglar ur Oslandet eller ur Hetlandet her hiblinger og øyren.